Nå er det snart jul, og jeg skal vise deg hvordan du og jeg kan lage digg med jul foran. Juledigg! Hei på deg! I dag skal vi lage juledigg som kan drikkes, nemlig eplegløgg. Gløgg. Det er så rart ord. Kanskje det er fordi det er sånn lyd man lager når man drikker det? Husk å spørre om hjelp fra en voksen. Det kan sikkert være lurest. Og kanskje om lov til å bruke kjøkkenet? Ok, til denne digge og julete drikken så trenger du 1 liter eplejus. Gjett om vi har mye av det her på Q-toppen da. Vi har jo en del epletrær for å si det sånn. 2 kanelstenger. Det er faktisk bark fra kaneltrær. Og de har vi ikke her på Q-toppen, så jeg har tatt med fra butikken til mamma. Noen nellikspiker. Oi, viktig at det er nellikspiker og ikke vanlig spiker. Au! De lukter skikkelig godt. 1 stang til. Vaniljestang. Og til slutt, 1 appelsin. Eller en pyntelisin, for den skal vi pynte med. Sånn her gjør du det. Hell hele eplejusen opp i en gryte. Husk å skru på plata. Hiv oppi kanelstengene. Boom! Vaniljestangen. Boom! Og nellikspikrene. Boom! Varm opp til det bobler. Da koker det. Pass på så det ikke brenner deg da. Mens eplejusen varmer seg, så tar du en kniv og en fjør og skjærer pyntelisinen i skiver. Sånn, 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 og sånn! Det lukter skikkelig godt! Nå skjærer jeg et hakk i appelsinene, sånn at vi kan pynte med de etterpå. Sånn her! Det ser nesten ut som bein! Når det bobler, da koker det. Det lukter kjempegodt! Sett gløgget i gløggen litt til side, sånn at den får kjølt seg ned litt. Når Gaute og jeg har vært ute og akt en hel dag, så pleier vi å ta oss en kopp med deilig gløgg når vi kommer inn igjen. Så tar jeg frem noen fine glass, og så skal jeg helle gløgget til gløggen oppi der. Du kan jo se om du har en øse hjemme. Det gjør det litt lettere enn å helle fra gryta. Til slutt så pynter du med en appelsinskive. Se så fint det blir! Du kan jo pynte med noe annet fint også hvis du vil. Kanelstang for eksempel. Åh, det var skikkelig digg! Skikkelig julestemning i munnen digg! Eplegløgg! Det ble jo helt totalt! Sjekk ut flere oppskrifter her, og husk å abonnere på kanalen vår. God jul!